oss oppsummere eksempelet fra I stad. Y-en effekten av medisinen, som et tall mellom 0 og 1. Det fant vi ut. At Y tilnærmet lik, altså hva det normalfordelt, my, sigma, hvor forslag, vår forslag til my, hva myen? Jo, vi får, E av my, som da forventninger til E av I sånn som det her. Vi foreslår at det Y gjennomsnitt, som var lik 0,8967, tror jeg det var. Og så har det tilsvarende sigma, der vi får at sigma av Y, skal vi se, nå må jeg faktisk viske litt da, her nå. Og der tilsvarende foreslo vi, og vi skal komme tilbake til det her med estimering senere, at sigma av Y lik Sy, som lik 0,01413, tror jeg da. Da har vi funnet ut hvilken fordeling den y-en utstyrt med. Bare ved å gjøre eksperiment og velge ut 100 tilfellig valgte pasienter. Da vet vi at y-en tilnærmet lik normalfordelt med et tyngdepunkt på 0,89 og et standardavvik på 0,0413. La oss gjøre det samme for x-en. Nå skal vi repetere prosedyra og gjøre det samme en gang til. Da vil si at nå har vi en x, og x-en den ser sånn ut, det var bare et tall mellom 0 og 1. Sånn. Nå gjør vi det samme her for... Jeg tror jeg må viske her for å... Jeg kan ikke sløse så mye med tavla, for det blir så mye visking. Så nå gjør vi det samme en gang til, men for x, eksempel. Nå tar vi xy lik frisk, skråstrekk ikke frisk. Så var en ener eller nuller. Så la oss se litt på den og regne ut median. A, nøkkeltall. Median. Jo, snittet av det der, først så sorterer vi I Excel. Først så sorterer vi da I Excel, og så har vi altså pasienten nummer 51 og 52 ut av snittet av det. Og det var faktisk en ener og en ener halve, så det blir faktisk en ener. Så medianen, det 1, når vi har x-en. Tar vi gjennomsnittet. Da tar vi, her var det y-bar. Det var y-an. Det var gjennomsnittet av y. Da har vi selvfølgelig y-notasjon. Og her har vi x-bar, for her det x-en vi har. Det jo 1 over n, summe fra 1 over n sånn, xy. Og så setter vi inn av og deler på 100. Og så setter vi inn 1 pluss 1 pluss 1, så blir det 88 stykker her, pluss 0 pluss 0 pluss 0. Og det blir da 88 100, som lik 0,88. Så snittet av x-en 0,88. Så igjen, på tross av, legg merke til det. På tross av at den her egentlig bare en ener eller nuller, for hvis vi har matematisk, så kan vi skrive den her sånn. Xy lik en ener når det frisk, og en nuller når det ikke frisk. Det var jo x-en vår. Hvor mange lovlige utfall, hvor mange utfall har den stokastiske variabelen der? Si det høyt. To. Helt rett. Null eller en. Men gjennomsnittet likevel 0,88. Ser dere det? At gjennomsnittet trenger ikke være 0 eller 1. Det kan være noe midt imellom, eller 0,88. Så selv om det bare to mulige utfall, så snittet av dem 0,88.
Så her det bare to lovlige verdier, 0 eller 1, men snittet kan likevel være noe annet. Ta i neste. Jo, vi tar den verdien som forekommer hyppigst, altså typetall. Altså den som kommer hyppigst. Og klart at har vi 88 enere, og har vi 12 nullere, da skjønner vi tegningen. Da er selvfølgelig det eneren som er hyppigst, for da er det 88 av, og det er 12 nullere. Så den var jo enkel. Neste. Da har vi gjort tyngdepunktet, så ser vi litt på spredningen. Ok? På denne tabellen. Da skulle det vært en liten S der, ser dere det? Det skulle vært en liten S. Skulle det vært. Jeg har gjort to feiler her nå. Der. Sånn. Her skal det være X. Så har jeg rett opp i grell. Og her skal det være liten S. Sånn som dette. Da ser dere. Så tar vi standardavviket til x-en i, nei, variansen, empirisk varians, som er 1 over n minus 1. Summe fra i lik 1 til n av xi minus snittet i andre. Ser dere at vi trenger gjennomsnittet 0,88 for å regne ut den der? Derfor så må vi først regne ut snittet som er 0,88, og så må vi sette den inn dit. Så det betyr at da tar vi først da, så tar vi hånd og deler på 100, den er grei. 100 minus 1 blir det, så vi deler på 99 faktisk, av grunnen som vi sa i sted. Og den første, ser vi, det er jo en ener. Ser dere det? Den første her, det er en ener. Ja, han greide å ta en blå da, men, ok. Det er 1 minus 0,88 i andre, pluss, helt opp til den hundrede, som faktisk også var en ener da. 1 minus 0,88 i andre, og så regner vi ut det der, gjerne i Excel, og får 0,1067. To strek foran og to strek bak. Greier dere å tolke den der? Eller greier dere å tolke den her geometrisk, eller den her vanskelig å tolke geometrisk? Lar den her seg tolke geometrisk, eller skal vi finne en annen variabel som sier noe om spredningen? Som er enklere å tolke geometrisk? Hva foreslår dere? Nå har vi regnet ut empiriske variansen. Hva skal vi nå regne ut for å regne ut et spredningsmål som sier noe om spredninger som er enkelt å tolke geometrisk når vi skal plotte dette her etterpå? En gang til. Ja, empirisk standardavvik, helt rett. Empirisk STD-avvik. Og det er jo x-en vi snakker om nå, så det lille x som står her, det er kvadratrota av SX i andre, sånn. Og det er kvadratrota av, den regner vi ut her, 0,1067. Og så setter vi det her inn i kalkulator og får 0,32. Ja, men da kan vi ta og plotte dette her da, for nå har vi jo det, skal vi prøve å visualisere det. Se variasjonsbredde, det er jo største og minste verdi. Den var enkel. Hva synes dere om det, variasjonsbredden? Den var enkel. 1 minus 0, maks og min. Veldig enkelt. Denne her var også litt vanskeligere, da, men du finner det enklere når du har det i Excel. Og her er det faktisk 1 minus 1 som er 0. Men la oss se litt på det. Relativ frekvenser. Ok. Tar vi frekvensen i det første intervallet. Det er N1 delt på N. Som er rett og slett antall, eller en nulla, kan vi kalle det. Antall nullere, det er 1200, som er litt 0,12. Og så har vi det andre, for her har vi bare to intervall.
Her det mye lettere, for at vi har bare nullere og vi har enere. I det andre tilfellet, så hadde vi helt, når vi hadde y-en her, så hadde vi helt spekter mellom 0 og 1, og det ble veldig vanskelig så, okay, å splitte opp intervallet. For her, her er liksom alle mulige tall mellom 0 og 1. Mens her er det enten en 1 eller 0, så det betyr at her er det bare to intervall. Her tror jeg vi hadde 8 eller noe sånt intervall. Og det andre intervallet er antall enere, og det er jo bare 88 stykk som ble frisk av 100, så det betyr 0,88. Skal vi ta og plotte den der? Ja, men det blir jo sånn da. 0,12 og 0,88. Det er for x-en. Så tar vi og plotter inn lokaliseringsmålet. Jo, men vi fant jo at tyngdepunktet, det var jo 0,88, så det blir jo her. Og så fant jeg at typetallet og median begge var 1, så det betyr at det er akkurat på eneren her, så det blir akkurat der. Så det blir litt akkurat oppå. Så la oss se på spredningsmålet. Jo, standardavviket, det var det der. Man kvartilavviket var 0, og variasjonsbredden var jo hele den maksen her nå, som er hele, fra, hele spennet fra 0 til 1. Mens det der er standardavviket. Det er den her. 0,3266. Ok. Konklusjon. Xi er en stokastisk variabel. En stokastisk variabel er utstyrt med en sannsynlighetsfordeling. Hvilken sannsynlighetsfordeling er x-en utstyrt med? Det er nok så et forslag. Hvilken sannsynlighetsfordeling er x-en utstyrt med? X-en er en gitt pasient. Den er Bernoulli fordelt, ja. Fordi at det er Bernoulli fordelt, da ser vi bare på en pasient eller ett forsøk. Er det noe? Man, vi ser bare på pasient blant de 100, men vi ser på en av de 100. For eksempel nummer i. Og den er Bernoulli fordelt, for det er enten en ener eller nuller. Og hva skal stå her da? Hva skal stå inni her nå? Hvordan parameter var det en Bernoulli fordeling hadde? En sannsynlighet P, ja. Suksessannsynligheten. Hvor? Og så dette her et forslag. Problemet er jo at en P er ukjent. Det er problemet vårt. At vi vet ikke, husker dere ikke den krangeren som sykesøstra hadde, og den pasienten hadde? Kan vi vise dere faktisk den der? Hør så. Nei, hvor var det han dette? Var det kapittel nummer 4? Er det? Hvor var det vi hadde det her med sykesøstergreia? Kapittel 4 eller 5? 4. Skal vi se. Sånn. Nei. Hvorfor finner ikke den der? Det må være på... Var den på kapittel 5 da? Nei. Nå roter jeg skikkelig altså. Jo, der var det vel noe. Der. Her var det syke søstre. Husk at de kranglet om hva var sannsynligheten for at du ble frisk. Så da var de veldig usikre da. Og da ser du at de visste ikke hva den der problemet er, at P-en er ukjent. Så den her er ukjent den. Man er nok som har noen forslag om hva den kan være. Man er nok som har et forslag. Det er ekstremt viktig det vi kommer på nå, for det er dette statistikk handler om. La oss si at det er en sykdom, det kunne være kreft eller hva det skulle være. Hva er sannsynligheten for å bli frisk? Det er jo det vi ønsker å finne. Enten så blir en pasient frisk, eller så blir han ikke frisk. Men hva er sannsynligheten for at suksess er frisk? Og du ser diskusjonen med sykesøstre, de visste det ikke. Og da må vi prøve å finne ut. En også har et forslag hva P-en er, og vil gjerne ha tall faktisk. Det har vel sagt at det er samme som mitt forslag er x-bar, gjennomsnittet av x-en, som ligger 0,88. Ikke to strekter for dette, det behøver ikke være det eksakte svaret, men det er et forslag i hvert fall.
basert på våre tilfeldig valgte 100. La meg oppsummere. Y-en er effekten av tall mellom 0 og 1, og ved å plotte det her, så foreslår vi at y-en er faktisk normalfordelt, med et tyngdepunkt my på 0,89, og et standardavvik på, jeg husker ikke, 0,0413, tror jeg det var. Det fant vi ut her nå, at den der er normalfordelt. Dette er en helt annen variabel. Helt annen variabel, for det her er enten en ener eller en nuller, punktum. Da spørsmålet, ja, vi fant at denne var Bernoulli-fordelt, at denne x-en er utstyrt med en fordeling som er Bernoulli-fordelt, men da den der er jo litt ukjent. Suksessansynligheten, jo, men et godt forslag er at p-en er lik x-bar snittet, for det blir jo 88 av 100, blir frisk. Det betyr at suksessansynligheten er 0,88. Det er et godt forslag fra oss. Suksessansynligheten 0,88. Denne er ukjent for oss, myen tyngdepunktet, men vi har et forslag av tyngdepunktet, altså forventninger til y, det sier vi at et godt forslag til det er bare y-snitt. Y-snitt for dette y-en her nå, og y-snittet her er 0,89. Så her greide vi å finne den der, og vi greide også å finne den der som var 0,014, for jeg hadde forslag på at dette er samme som empirisk standardavvik. Med andre ord, vi greier å finne hva slags vekt en stokastisk variabel er utstyrt med. Vi greier å finne parametrene til den stokastiske variabelen, my og sigma. Og vi greier å finne her hva slags fordeling en stokastisk variabel er utstyrt med, en bær. Og vi må finne den parameteren som den er utstyrt med, som er ukjent det problemet. Men vi kan estimere den, og et godt forslag er x-bar 0,88. Jeg kommer til å bli her og hjelpe dere med øving 5 etterpå. Og jeg håper så mange som mulig blir her og gjør oppgave øving 5 sammen med oss og McDonald's. Da tar vi pause.